Hei! Ok, nå skal vi ha en challenge om å ikke rape mens vi drikker Sprite. Okay. Det er hennes YouTube-kanal, som du vet det. Det er ikke min, det er hennes. Ok, ok. Hei, shit! Er jeg klar? Nei. Shit. Jeg går ikke bra. Cheers! Wow. Ok. Ah, jeg klarer ikke. Nå. No. Okay. Wow. Jeg føler. Hei, hjelp! Hjelp! Da hjelp!